I 1939 utkom jo deres første diktsamling Fragment av et magisk liv, og noe senere Ord i jern. Ja. Noe av det som slår en ved mange av disse diktene er deres vilje til tilsynelatende i alle fall å ødelegge eller dempe ned det taktmessige i verset. Ja. For desto sterkere å la det rytmiske kanskje komme til sin rett. Ja, rytmisk i den forstand at vel all rytme utspringer rent vel fra vår egen kropp, åndedrettets og hjertets rytme. Det er jo ikke, det går jo ikke efter metronom. Så rytmiske forskyvninger synes jeg jo er interessant både i musikk og i poesi. Men det er jo ikke, jeg er jo ikke den første til å gjøre det. Nei. Det er jo mange forgjengere. Men de sondrer sterkt skarpt mellom takt og rytme. Ja. I diktningen. Ja, ja. Jeg synes altså det som er takt, det er jo i grunnen litt dilettantisk, for det er jo bare å sette opp et rytmisk eller et taktskjema det, og si at det og det dikter efter det, disse er det noe utilstrekkelige tegn som vi har fra gresk prosodi med Jamber Trocher, Daktyler og Anapester, Spondeer. De er jo utilstrekkelige, for det er jo noe annet som kommer inn, det er jo blant annet konsonantmasser som stanser det hele opp og gjør en stavelse mer trykksterk enn den egentlig er rent sånn taktmessig målt. Og det er jo ikke så ofte at et dikt holdt rent strengt metrisk er spennende. Det motsatte er spennende. I Bjørnsons dikt til professor Welhaven på hans 65-årsdag, som er holdt efter et strengt rytmisk skjema, der bryter han rytmen et sted på et fabelaktig sted. Han setter inn en spondé, og det er der hvor han sier hjertenes gjenlyd seg gynger høyt i det blå, i det solsittrende blå bor i din sølvende tone, den slynger. Altså, det er som om man kaster opp en ball i det øyeblikket den står i luften og dirrer. Og før den har bestemt seg om den skal høyere opp eller ned, så står den stille, og det blir da karakterisert ved spondéen, solsittrende, og så kommer kadansen. Det er jo spennende. Ja.